Hei, velkommen til andakt fra Bekkelaget kirke. Fastetiden nærmer seg slutten. En merkelig fastetid har det vært, der ytre begivenheter har ført oss inn i et landskap som er både ukjent, utrygt og ganske så mørkt. Teksten på femte søndag i fastetiden peker også fram mot mørke og usikkerhet. Sånn sett står dagen godt til den situasjonen som mange opplever i denne tiden. Passionssøndag kalles denne dagen. Den innleder den to uker lange passionstiden fram til langfredag og påskeaften, da mørket snart skal ta slutt. Rett som det er, så hender det at jeg kommer til å si dumme ting. Jeg angrer meg fælt og kunne nesten bytte av meg tungen. Mens andre ganger, ikke så ofte, men noen få ganger har det hendt at jeg har sagt kloke ting uten å være klar over hvor klokt det var. Sa jeg virkelig det, liksom? Ja, blind høne kan også finne korn, heter det. I dag gjør dagens hovedperson, Kaifas, akkurat dette. Han sier noe han tror er smart, men han aner ikke hvor utrolig mye dypere ordene hans stikker. Det står skrevet i evangeliet etter Johannes. Mange av jødene som var kommet til Maria og hadde sett det Jesus gjorde, kom til tro på ham. Men noen gikk til fariseerne og fortalte hva han hadde gjort. Da kalte overprestene og fariseerne sammen rådet, og de sa: «Hva skal vi gjøre? Dette mennesket gjør mange tegn. Lar vi ham holde på slik, vil snart alle tro på ham.» Så kommer romerne og tar både det hellige stedet og folket vårt. En av dem, Kaifas, som var øverste prest det året, sa da: «Dere skjønner ingenting. Dere tenker ikke på at det er bedre for dere at ett menneske dør for folket, enn at hele folket går til grunne.» Dette sa han ikke av seg selv, men fordi han var øverste prest det året, talte han profetisk om at Jesus skulle dø for folket. Ja, han skulle ikke bare dø for folket, han skulle også samle til ett de Guds barn som er spredt omkring. Fra denne dagen la de planer om å drepe ham. Slik lyder det hellige evangelium. Krise. Vi vet hva det er nå. Noe som truer vår sikkerhet. Krisestaben kalles sammen. Hvilke tiltak må iverksettes nå? Det var krisestemning også for fariseerne. De kalte sammen det høye råd, Synedrion, som bestod av 70 menn, landets høyeste domstol. Og faren som truet var Jesus, han som lenge har villedet folket, og ikke minst tatt oppmerksomheten bort fra dem, folkets religiøse ledere. Deres maktposisjon er truet. Og debatten går heftig. Det er da øverstepresten Kaifas slår til med sitt stjerneutsagn. Det er bedre at ett menneske dør for folket, enn at hele folket går til grunne. Umiddelbart så alle at det var en genial løsning. Jesus må dø for å redde folket. Han er en smart strateg, Kaifas, men han aner ikke hvor dypt hans politiske strategi nå skal komme til å stikke. Hans endelige løsning er også Guds løsning på menneskenes største og vanskeligste problem. En for alle. I det Kaifas sier det, blir perspektivet utvidet fra å være kortsiktig politisk maktstrategi til å være et frelsens evangelium for alle mennesker gjennom alle tider. En for alle. Så vet vi så godt hvor dette bærer. Snart skal han gå den tunge veien. Han skal møte hul hyllest fra folket. Han skal forrådes og fornektes.
Til slutt skal han ende sitt liv på korset, forlatt av mennesker og av Gud. Det er hjerteskjærende. Var det virkelig nødvendig? Her ser vi inn i gudsbildets grenseløse dunkelhet og uransakelighet. Hvorfor og hvordan er kanskje ikke vår sak, men at det skjedde er viktig for alle. I lidelsen, i smerten, i døden viser Jesus oss Gud og Guds vesen. Han gir seg selv for oss. Med sine siste krefter uttaler Jesus selv det endelige svaret. Det er fullbrakt. Han ble såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred. Ved hans sår har vi fått legedom. En tåre renner fra ikonet, en mager mann med tornekrone. Grepet ser jeg ned, min tro, mitt håp, min fred. Jeg ser hva jeg har gjort, og legger kronen bort. Straffen lå på deg, skammen bærer jeg. En mager mann som stille lider, evig Gud til alle tider, i himmel og på jord, min frelser og min bror. Jeg ser hva du har gjort, og legger kronen bort. Straffen lå på deg, nåden bærer meg. La oss be. Kjære Gud, vi kommer til deg. Takk for at du ser oss og kjenner oss. Du vet om hva hver og en bærer på i denne tiden. Vi ber, gi oss styrke, gi oss håp. Vær hos alle som er satt i karantene, og alle som er ensomme. Hjelp oss å holde kontakt med hverandre, selv om vi må være fysisk adskilt. Vi ber særlig for dem som er syke, og for dem som sørger over noen de har mistet. Vi ber for alt helsepersonell, beskytt dem og gi dem ny styrke og utholdenhet. Vi ber for dem som rammes av virkningene av krisen, med permittering, oppsigelse eller annet økonomisk tap. Vi ber for verdens ledere, gi dem klokskap og sindighet til å gjøre det rette, det som er best for alle mennesker. La oss be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen.
Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.